Ringsaker Industriservice er en bedrift som jobber mye med produktutvikling, produksjon, konstruksjon. Før så hadde vi mange forskjellige programvarer vi brukte, både for konstruktører og for produksjon. Utfordringen var å kunne håndtere store sammenstillinger i 3D, hvor vi nå har fått en Autodesk Factory-løsning som gir oss den muligheten med samhandling mellom 2D og 3D. Vi har valgt en totalløsning for NTI med Product Design and Manufacturing Collection. Og Professional fungerer sånn at vi samler alt av 3D-modeller, tegninger og dokumentasjon på ett og samme sted, og gjør det tilgjengelig for alle konstruktørene. Uavhengig av hvor man sitter, vil alle ha tilgang til samme type data til enhver tid. Det gir en bedre digital samhandling. Autodesk PDM gjør det enklere for oss å raskt skissere opp en løsning i 2D, som vi videre kan dra opp i 3D for å vise kunden en rask løsning før vi går videre i detaljmodelleringen i Inventor. Det gjør at en selger raskt kan sette sammen moduler til en ferdig sammenstilling, slik at kunden kan se hvordan dette blir før vi involverer konstruktører i detaljarbeidet. NTI har vært en komplett leverandør som har hjulpet oss med kartlegging, implementering og opplæring etter våre behov. InventorCAM og Volt Professional gir maskineringsavdelingen vår tilgang til alt av materialet de trenger til enhver tid, slik at de også ligger et steg foran i produksjonen. Vi vil se at produktiviteten vil øke og lønnsomheten vil øke, for vi får mindre feil i produksjonen, og produksjonen vil gå raskere.